Hej, här kommer fjärde del av begreppsgenomgången. Gång är till lärningsmål D som handlar om att du ska kunna göra redo för Holocaust. Och hur det kunde ske. Då tränger du att känna till några begrepp. Det första är rasism, som ju idag brukas som generellt om främmedfrykt eller att man inte liker människor från andra land och så vidare. Vid den tiden här, 1930- och 40-talet, så var rasisme mer, hade mer med biologi att göra. Alltså man trodde faktiskt att enkelte raser var, alltså folkeslag, var mindre intelligente, var närmare dyrene i en slags utveckling. Och att enkelte raser då hade, var underlägna. Antisemitisme kan man säga är ett specialtillfälle av rasism som handlar om rasism rättet mot jöder. Antisemitisme, anti betyder mot. Och det var ju den folkgruppen av den rasen ifölje Hitler som stod lavest på stigen. På toppen stod den ariske rasen som då var benämnelsen på det tyske folket, den germanske rasen. Och de var på en måte, deras skepne var att vara ett herrefolk i världen. Syndebok är ett begrepp hämtat från det gamla testamentet, men det betyder ju en som får skylla för något som den inte har gjort. Och grunden till att det är med här är för att jödene blev syndebocker egentligen för det mesta som var galt i världen. Där var det ofta lite sån inte helt logisk på den ena måten. Ena sidan så mente man att jöder var lavere utvecklade än andra folk, att de på något man kallade de för råttor och så vidare. På den andra sidan så mente man att de stod bak på en måte økonomisk makt og at de var en sånn ledende gruppe bak alt som skjedde. Så på en måte så mente man at de var veldig dyktige og intelligente, og på den andre siden så mente man at de var det stikk motsatte. Men logikk var ikke Hitlers sin sterkeste side. Kristallnatten, det var pogromer, altså en forfølgelse av jøder i 1938 i Tyskland, natt mellom 8. og 9. november. Det på en måte minnet av det blir eiret er vel kanskje feil ord da, men man minnes det hvert år. Det kan du se, hvis du følger med på nyhetene. Men da ble tusenvis av jødiske butikker og hjem og synagoger ødelagt. Navnet Kristallnatten kommer av at det var så mye glass, vinduer som blir knust. Kristall har da med glass å gjøre. Nürnberg-lovene, det var antisemittiske lover fra 1935, så hele den her antisemittiske ideologien som nazisterna hadde, den ble på en måte lovfesta. Blant annet så med regler om hvem som da ble, kunne telle som en ekte tysker, og hvem som var en jøde, og man hadde forskjellige varianter av halvjøder og kvartsjøder og sånt, og regler om jødenes på en måte plass i samfunnslivet. Og de ble på en måte utestengt fra alle form for makt og en slags apartheid-lover. Holocaust er navnet på den systematiske utryddelsen av jøder. Man kan si at det var under hele perioden fra 1933 fram till 1945. Men den mest dramatiska perioden var ju ja 1941-42 kanske och fram till krigen slutade i Europa. Och den perioden här kallas ju då för, alltså det var perioden av den ändliga lösningen, där för tyskarna hade ju satt jøder i konsentrasjonsleir, samlet de i ghettoer og så videre, men man bestemte ved en konferanse at nei, vi må ha en endelig løsning, og den endelige løsningen på de såkalte jødiske problemene, det måtte da være å rett og slett utrydde de, drepe dem alle sammen. Så det var den endelige løsningen.
Konsentrasjonsleir er da leir som ble opprettet, fangeleir, for fremst jøder, men også andre grupper, som for eksempel sigøynere og andre. Konsentrasjon kommer av at man konsentrerte dem, altså man samlet sammen mennesker på ett område, de ble konsentrert på ett område. Og konsentrasjonsleir fantes i to varianter, dels arbeidsleir, der man ofte mange døde, men man ble også brukt til arbeidskraft for den tyske industrien. Eller dødsleire, og der var hensikten rett og slett å drepe flest mulig og kortest mulig tid. Kjent konsentrasjonsleire er jo Auschwitz, Bergen-Belsen, Dachau, med flere. Ordet ghetto, det er på en måte et område i en by der man samlet sammen alle jøder. Først identifiserte man dem og førte lister over hvor alle jøder bodde, og så hadde man en aksjon der politiet samlet sammen alle jøder, sånn at de måtte bo da på et inngjæret, lite trangt område, fullstendig overbefolket. Og det var jo på en måte en slags plage i seg selv, selvfølgelig, men så gjorde det også at fra den ghettoen så var det da enkelt å føre de til konsentrasjonsleirer i neste trinn, på en måte. SS er navnet på en slags spesialstyrken. Det står ikke for spesialstyrke, det står for noe annet, som jeg ikke husker i farta. Men det var en militær gren, kan man si, av nazistpartiet. Og det var de mest nazistiske av de alle. Det var elitesoldater, mange frivillige. Mot slutten av krigen så tror jeg det var bortimot 1 million, eller når det var på høyden. De tjente både innen forsvaret, eller altså Wehrmacht, altså det tyske militæret, og de var også ansvarlig for konsentrasjonsleirer og hadde en stor del av holocaust-utførelsen av det. Da. Så det var de mest renlærige nazistene av dem alle. Da. Davidstjerne er da jødisk symbol, finnes i dag i det israelske flagget, men det ble brukt under 2. verdenskrig av nazistene til å identifisere jøder, at alle som var jøder måtte ha på seg den her gule davidstjernen, sånn at det var lett å se hvem som var jøder. Det var en måte å, en slags propagandistisk måte å få folk til å se på jøder som noe spesielt, som noe som var noe annerledes. Og etter hvert som jødene ble mer og mer plaget og mer altså, fattigere og det, og med, det, med alt som følger med det, så er det jo veldig sånn tydelig da, på en måte, at alle med en sånn davidstjerne, de var dårlig kledd, og de, på en måte man blir veldig sånn synlig at de der var ikke av det stolte tyske folket. Da. Skipet Donau, det er navnet på et båt, en tysk båt, som førte 529 norske jøder til Tyskland, til konsentrasjonsleir. Det var den 26. november, og jeg tror det var 1942, og av disse så var det bare 9 som overlevde, tror jeg, som kom tilbake til Norge. Den båten, Donau, ble senere sprengt av kjente norske motstandsmannen Max Manus.